Mitt navn er Anniken Sten fra Team Guru. Dere lurer kanskje på hvorfor i alle dager jeg står her på Krokol i masse snø i dag. Det kan jeg fortelle dere. Det er fordi jeg og noen flere fra teamet er så heldige at vi får lov til å teste en helt ny lineup som Guru Disc Golf kommer med nå. Det er rett rundt hjørnet. Og med meg så har jeg Tom Erik og Torius. Som skal hjelpe meg med å teste disse snacks i diska, som vi mest sannsynlig tror kommer til å havne i baga våre. Så du skal ha æren, Tom Erik. Du skal begynne. Og hva er det du skal begynne å teste? Jo, takk for det. Jeg skal teste den nye putteren fra Guru. Flow Motion heter den. Som dere ser, så for de interesserte, Flight Numbers 2302. Ganske normalt for en putter, vil jeg si. Premiumplastikk, den kommer også i en type baseplastikk for den som har lyst til å putte med det. For min del, jeg har kastet et par sånne snikkast, og jeg er ganske sikker på at den her i premiumplastikk går rett i baggen som en kasteputter. Den er ganske nøytral, litt grann finish på den, men flyr stort sett på den linja som man legger den på. Veldig lett å kontrollere, og plasten kjennes helt fantastisk ut, med god kvalitet. Heiser! På en heiser så vil den bare gli på den linja du legger den på heiseren, og uten noe overdrevet dump på slutten. Straight. Kaster du den flatt, så vil den fly flatt så lenge du vil, og lande som et helikopter, så å si. Det er nice. Og på en anizer så vil den bare ligge og gli og gli og gli, og bare flate ut ned på bakken, rett under kurv. Her i hånda så har jeg Guru sin nye midrange. Den her er i premiumplastikken, som heter Glacier. Og navnet på midrangen, det er Silent Cruiser. For de som er opptatt av tallet på disken, så er det 5502,5. Når man kjenner på rimmen her, så vil jeg egentlig si at det er i det kjennes ut som at det er i det raskere skiktet av midranger. Og kan kanskje nesten grense til en fairway driver. Jeg fikk heldigvis lov til å teste den litt i stad, før innspilling her. Og når du legger den på en vinkel, så holder den hele veien. Om det er en heiser rett fram, Annie, du kan legge den og stole på at den holder linja du legger den på. Så det er veldig kult med denne. Heiser. Flatt. Og Annie. Nå som dere har sett litt av hvordan disken flyr, så kan man jo si at det er god glide-in, og det betyr jo også at den er lettkastet, og også enkel å kaste da for nybegynnere, som proffe, rett og slett. Dette er det nye starter-settet til Guru. Dette er tre helt nye disker, helt nye molds. En mold er jo da måten den er utformet på. Vi kan jo starte med den nye putteren her.
Den er veldig lav i profil. Den er veldig lett å holde for alle, og den er veldig, veldig nøytral. Ikke veldig mye høyre eller venstre bevegelse. Heiser. Den går veldig lang for å være en putter, og den passer absolutt alle. Flatt. Anheiser. Dette er en putter som mest sannsynlig kommer til å gå rett inn i baggen min, som straight. Og når den blir litt innbanka, så blir den en veldig fin turnover putter. Neste disk ut er Conquest. Det er en midrange. Den har tallene 5-4 minus 2-1 og er en litt understabel midrange. Den er veldig lav i profil. Passer til alle typer hender. Og den, jeg har en følelse av at den kan gi nybegynnere en mestringsfølelse. Lære de heiser flip og turnovere. La oss se hvordan den flyr. Heiser. Flatt. Den siste nye disken i startersettet er White Raven. Det er en understabil driver. Den er også veldig lav i profil. Den har et godt grep i seg og passer til alle. For de med litt mer arm og erfaring kan den bli en veldig fin rollerdisk. Og for de nye kan den være fin til heiser, flip og rettekast. Så jeg er veldig spent på å prøve denne og hvordan den flyr. Heiser. Flatt. Det er nice med høyde. Dette var det nye startsettet fra Guru. Det har vært veldig gøy å kunne få prøve dem før de har blitt sluppet ut på markedet. Jeg tror at dette er et startersett som passer de aller fleste, og jeg tror at mange kommer til å ha glede av det her. Dette er Night Trooper, Guru sin nye fairy driver, og vi har den her i Arctic Plastic. Jeg har ikke røkket å teste denne, det skal vi gjøre nå straks, men tallet på den er 7, 6, minus 1, 1.
Så jeg har en følelse av at den her kommer til å gi en ganske sånn fin S-kurve, hvis det ikke er for kaldt per nå. Og hvis man kjenner på plastikken, så er den litt mer grippy, får litt mer grep på den kanskje, enn Glacier-plastikken. Så det blir spennende å prøve nå. Heiser. Short slacker passer for sånne som meg, som liker å slacke inn i shorts på sofaen. Men skal vi tro tallene på denne, så er den alt annet enn slacker. 11.5 minus 1.2. Vi har den her i Arctic Plastic. En plastikk som er mjuk og god, sitter godt i hånda. Det er en distansedriver, som sagt. Den er litt lavere i profil enn andre distansedrivere i samme kategori. Noe som jeg synes er litt spennende. Har ikke fått testa den enda, men for min del håper jeg at det er en disk som jeg kan banke ut på en heisevinkel ut til venstre, få den til å flippe opp og gli høyre, før den bare flater ut midt i fairwayen. La oss se hvordan den flyr. Heiser. Oi. Ok, da har vi fått en liten smakebit på hvordan de nye diskene i den nye line-upen til Guru flyr. Og Anniken, hva sitter du med igjen med etter dagens testing? Altså, den første tanken min av det her, det er at det er virkelig kvalitet det de kommer med nå, altså. Så det blir gøy. Torjus? Jeg sitter igjen med at det er disker som passer til alle, uansett erfaringsnivå. Bra. Og da, for min del, så gleder jeg meg bare til å putte de her i bagen, ta de ut på bana og crushe de gjennom skog og mark. Og så er det bare å sitte tight, for det kommer mer.